så fylkelig skulle vi kjøpe føroyska vörer. Jeg har jo vilja man kunne kjøpt alt møbelet føroyskt. Føroyska perer, bananer og koksnøtter. Hvis vi ikke kjøpe føroyskt, hvor skal så kjøpe? Og hver jeg fer en føroyskt vörer kommer i kjøkken her, jeg blir så høyt om hjertet snippelten. Kjøp vi hjertet nå. Kjøp føroyskt.